Min første opplevelse var at vi var på visning i huset vi skulle kjøpe. Og så dro vi på kafé og drakk en god kopp kaffe. Og jeg husker en av de tingene mannen min sa til meg når vi skulle flytte på fjorden, var at det er god kaffe her, jeg lover. Og fjord er innovativ. Det vil jeg absolutt si. Vi er fremtidsrettet. Vi satser på både utdanning og fritidsaktiviteter. Det at vi har gratis svømmehall, og vi har to årlige barnehageopptak. Vi er heldige som får være en del av det her. Jeg har en lederutdannelse fra Høgskolen i Ålesund. Det er en maritim utdannelse, og jeg får brukt det her i jobben min. En av grunnene er fordi jeg har jobbet med mange ulike nasjoner og har en god kulturforståelse. Mannen min vokste opp på en gård ute på Fosen, en øy som heter Skjervøya. Så vi ønsket oss nærmere den, men samtidig ønsket vi å bo en plass der vi så for oss i fremtiden. Her ute på Skjervøya så har vi 160 vinterfôra sauer. Her er det som å skru tida tilbake 50 år. Det er trygt, og det er godt. Og så er det stille. Vi ser ikke på klokka når vi er her. Og sånn er det i Åfjord nå. Jeg sier ikke at jeg skal hjem til Nord-Norge lenger. Jeg sier at jeg skal på besøk til foreldrene mine i Nord-Norge. Og så skal jeg hjem til Åfjord.